Drop the cross of self-denial and enter in that home with God. I'm going home to see my Savior. I'm going home, Lord, on the road. I am just En dag som en mann måtte krysse en stor bro i livet sitt, så satt han seg ned og ba til Gud. Kjære Gud, kan jeg få lov til å holde hånda di, så jeg ikke faller i denne situasjonen? Nei, mitt barn, sa Gud. Jeg vil holde din hånd. Hva er forskjellen, sa mannen? Jo, dersom du holder min hånd, sa Gud, så kan det hende at du slipper den midt i stormen som kommer. Men dersom jeg holder din hånd, sa Gud, så vil jeg aldri slippe den under noen omstendigheter, uansett hvilken storm som kommer. Gud, han svikter oss ikke. Han er trofast uansett omstendighetene. Men vi må gjøre vår del. Da vil han alltid være med og hjelpe oss. Selv om vi faller, selv om vi kan mislykkes, selv om ikke alltid vi klarer å leve helt sånn som vi burde, han svikter ikke. Han er trofast, selv om vi er troløse. Vi har en Gud som er mer enn det vi kan fatte og forstå. I 1. Johannes 1,9 så står det, men dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast og rettferdig, så han tilgir oss syndene, og renser oss fra all urett. Her er det et kriterie. Dersom vi bekjenner våre synder. Dette er en vesentlig del. Da er han trofast og rettferdig, som det står. Husk på det. Vi må bekjenne. Vi må ikke ha noe uoppgjort med hverken mennesker eller Gud. Dersom du har det, ja, da vil dette forhindre deg i forskjellige ting. Det vil forhindre gjennombrudd i livet ditt og seier i livet ditt. Det vil også kunne ødelegge for mye av livet ditt. Så husk å be om tilgivelse. Det er en viktig del i livet. Jeg leste en historie om en mann som opplevde det som dessverre veldig mange opplever i dag. Det er ikke uvanlig. Kona gikk ifra han. Hun pakket tingene sine og gikk. Han ble helt slått ut. Han gikk rett i kjelleren i depresjon. Han mistet troen fullstendig på seg selv. Troa på andre mennesker, han mistet også troa på Gud. Han fant ingen glede i å leve lenger. Han var helt nede. Men det var en regntung dag. En morgen så gikk han ut på et spisested for å få seg noe frokost. Han satt seg ned ved et bord der, og så la han merke til at alle menneskene rundt han
Det var ingen som snakket sammen. Alle bare satt der og spiste for seg selv. Han krøkte seg sammen over bordet og rørte litt i kaffen. Men ved et bord, ikke så langt unna, så satt en ung mor med et barn på siden av seg. Og de hadde nettopp fått servert frokosten. Da dette lille barnet det utbrøt og brøt tausheten fullstendig der. Og nærmest ropte ut, «Mamma, hvorfor kan ikke vi be for maten her?» Og serveringsdamer som akkurat hadde gitt i maten, hun snudde seg og sa, «Jo, det er lov til å be her», sa hun. Og dette lille barnet, hun så ut mot alle menneskene, de tause menneskene som satt rundt forbi. Og så sa hun høyt, «Bøy hodet!» Og overraskende nok, så en etter en av gjestene så bøyde de hodet. Og så foldet den lille jenta hendene. Og så sa hun, «Gud er fantastisk! Gud er god, og vi takker Gud og han for maten, at vi kan spise oss mette. Amen», sa denne jenta. Denne bønnen gjorde hele atmosfæren ny på dette spisestedet. Folk de begynte å prate med hverandre. Og denne serveringsdama, hun sa det at dette skulle vi ha gjort hver eneste morgen, sa hun. Og denne mannen som kona hadde gått ifra, hele tankegangen hans ble forvandlet. Der og da. «Jenta ga meg et nytt perspektiv», sa han. Jeg begynte å takke Gud for alt som jeg hadde. Og jeg takket Gud for at jeg ikke lenger var så opptatt av det jeg ikke hadde. Eller det jeg manglet. Jeg ble rett og slett takknemlig, sa han. Så det er ufattelig hva en liten bønn kan gjøre med et menneske som er villig til å reise seg opp og be til Gud. Gud kan gjøre mange ting med bare noen som er villige. Denne lille jenta takker Gud for hans godhet. Og det forvandler mennesker i det øyeblikket. Det bør vi også gjøre. I Daniel 10:12 så står det, «Gud sa, frykt ikke, Daniel, for fra den første dag du vendte ditt hjerte til å vinne forstand, og til å ydmyge deg for din Guds åsyn, er dine ord blitt hørt.» Når et menneske ydmyger seg og ber om forstand, da hører han oss fra første dag, fra første øyeblikk. Når vi ber og ydmyger oss for Gud, og ber han om tilgivelse, da vil han komme til oss. For han er trofast og rettferdig. 2. Timoteus 2:13. Det er menneskets stolthet at det kan forandre seg. Det er menneskets svakhet at det forandrer seg hele tiden, ettersom vinden blåser. Ja,
Men det er Guds stolthet at han ikke kan forandre seg. Bibelen sier at er vi troløse, så forblir han trofast. For han kan ikke fornekte seg selv. Jeg leste på Facebook her om dagen. Verden er styrt av løgnere, stod det. Ondskapen er ikke lenger skjult. Likevel så tror de fleste løgnen og hater sannheten, stod det. Det er dessverre sant. Gud han talte til meg om falsk tro. Og det er det det blir når ikke de tror sannheten. Du lurer på hva falsk tro er. Jo, det er dersom du tror på noe eller noen som ikke forteller sannheten. Men du tror på det allikevel. For det høres jo riktig ut, tenker du kanskje. Falsk tro, den forekommer i menigheter også, sa Gud. Det er ikke bare i verden. Når forkynnelsen ikke er rett, når de unnlater å tale alt og spesielt det som er viktig for at menneskene ikke skal gå fortapt. Dersom forkynnelsen holder ute de viktige, alvorlige tingene, som er grunnlaget for hele frelsen, og det som gir grunnlaget for å bli bevart, ja, da er det en falsk forkynnelse. Da blir det en falsk tro. Og Gud sa at da virker ikke troa som den skal. På et tog så sa det en gammel bestefar, som reiste seg plutselig opp og sa til alle passasjerene som satt rundt han. Jesus kommer snart, sa han. Jesus kommer snart. Men da reiste det opp en kvinne, og så ropte denne kvinnen, hold kjeft, til denne gamle mannen. Denne Jesusen din, han eksisterer ikke engang, sa hun. Denne gamle mannen, han satt seg ned igjen på plassen igjen. Men så sa Gud til han, reis deg opp igjen. Og Gud la det på hans sitt hjerte. Og mannen, han reiste seg opp igjen og fortsatte å snakke om Jesus. Og etter en liten stund så hørte han Guds stemme på nytt. Og han reiste seg opp nok en gang. Jesus kommer snart tilbake, sa han. Vi må omvende oss fra våre synder. Vi må akseptere Jesus i dag, sa han. Men da reiste denne kvinnen seg opp igjen og skreik og ropte til denne gamle mannen. Hun hadde et barn sittende på siden av seg. Men hun ble så sinnet at hun føyk på denne mannen og begynte å slå og herje. Og mens hun fortsatte å angripe denne mannen, så begynte barnet hennes å rope. Slutt å slå, mamma! Slutt å slå! Han er en Guds utsending. Da falt denne kvinnen ned på sine knær, på gulvet, og begynte å grine. Men denne mannen spurte, hvorfor griner du? Og da sa denne kvinnen, min sønn, mitt barn, han var stum, kunne ikke snakke. Han har aldri snakket. Men nå har jeg hørt at han har snakket. Så din Gud må eksistere. Gud må være sann. Det må være virkelig, det du forteller. Ja, Gud er god. Han gjør under der han vil.
når menneskene er lydige, til å gjøre som han sier. Denne mannen var lydig til å reise seg opp og fortelle om Jesus på toget. Denne lille jenta var lydig til å reise seg opp på denne restauranten eller kaféen som de spiste ved. Når menneskene er lydige og gjør som Gud sier, da skjer det under, da skjer det tegn. Da blir menneskene forvandlet. Men vi har en som prøver å ødelegge for oss. Satan, han viser seg mer enn noen gang i denne tida. Ikke som en djevel, nei, som en lysets engel. Eller en som forkynner vranglære til folket. Men en ting som Gud talte til meg om, at i denne tida vi lever i nå, det er en forførelsestid. Det har aldri vært så lett før å bli forført som det er nå. Du lurer på kanskje hvorfor. Du føler det kanskje fint i din omgangskrets eller i din menighet. Men Satan, han gjør seg om. Han leder mennesker som kaller seg kristne til å forkynne et forvrengt evangelie. Et evangelie som ikke er den fulle og hele sannheten. Det er det som skjer i denne tida. Menneskene vil ikke høre sannheten. De vil ha løgnen, som det stod på Facebook. For den løgnen de forkynner i dag, den er lett å svelge. Det dreier seg stort sett om kjærlighet og nåde. Men den dagen Jesus kommer for å hente sine, den dagen blir lyset tatt bort fra denne jorda. Den dagen blir en skrekkens dag for veldig mange mennesker på denne jorda. Og spesielt for de kristne som går seg vill. Den dagen vil Satan fortsette å forkynne til menneskene på denne jorda. Du må ikke bli tilbake på den dagen. Du må ikke bomme her på det som kommer. Du må slutte å være opptatt av denne verden. Det er mye som står på spill. Det er livet ditt. Og det er hele evigheten som står på spill. Jeg sier det ikke for å skremme deg. Det er mange som sier at dette skremmer dem. De ønsker ikke å høre på det. De vil ikke høre på det. De vil heller høre eller tenke på noe annet som er godt og hyggelig å høre på og tenke på. Men konsekvensen er her. For livet ditt. Det er en hel evighet. Den tar aldri slutt. Til og med kristne forkynnere velger bort deler av evangeliet fordi de er redd for å skremme mennesker. Jeg bryr meg ikke om ting skremmer. Jeg vil fortelle sannheten uansett om mye den skremmer. I Matteus 18 så sier Jesus, uten at dere vender om og blir som et lite barn, kommer dere ikke inn i himmelen, sier han. Dette er klar tale. Det er ikke noe tvil her. For at vi skal komme inn i himmelen, så må vi vende oss om og bli som et lite barn. Det er ikke til å misforstå. Men hva er det Jesus mener egentlig her? Jo, for det første, vi må ha den tilliten og troa som et lite barn har når det gjelder Gud og hans ord. Vi må bøye oss for vår far i himmelen, som er den levende Gud. Et lite barn tror på sine foreldre. Det stoler på sine foreldre.
Men er vi kristne som barn i dagens samfunn, kanskje? Er vi som barn i opposisjon mot far eller mor? Mange større barn i dag, de har ikke mye respekt for foreldrene sine lenger, dessverre. De har kanskje ikke så mye tro på foreldrene sine heller. Men Jesus, han sier også noe annet her. Disiplene diskuterer hvem som var den største av dem. Det gjør mange da også. Mange mennesker, de higer etter å bli noe, være noe. Bli noe som andre kan se. Være noe som kan gi dem oppmerksomhet. Mange higer etter oppmerksomhet. Men her sier Jesus at den som gjør seg selv som dette lille barnet, han blir den største i himmelen. Er vi her? Gjør vi oss små? Lar vi andre få sin rett? Lar vi andre komme foran oss? Det er der vi må være. Det er det Jesus mener med dette. Å bli som et lite barn. Vi må ta vårt kors opp hver eneste dag og følge han. Hva betyr det? Jo, Jesus har aldri sagt at veien til himmelen er lett og ikke kan være utfordrende. Han har sagt at det vil koste deg alt, sier han. Korset, det innebærer både smerte, lidelse, slit og tunge stunder. Det innebærer et kors. Det er derfor han bruker dette. Det koster noe. Det koster deg alt. Ja, frelsen er gratis, som mange forkynner i dag. Det er helt riktig. Men veien til himmelen, den vil koste deg alt. Men vi må ikke bære det alene. Han vil være med og bære korset for oss. Og vil hjelpe oss gjennom det. Hele veien. Dersom vi lar han være med. Og dersom vi bøyer oss for han. Og ydmyker oss. De som forteller at ikke det koster noe å følge Jesus, de er falske lærere. Du må ikke høre på dem. Det er mange i denne tida, fryktelig mange, som forteller det. Gud, han talte til meg igjen. Og det han sa nå, han sa, mange menigheter, sa han, kjenner meg ikke. De vil ikke kjenne meg. For den jeg er, sa han. De vil ikke høre på mine formaninger, bud og regler. De kaster bort de jeg sender som forkynner dette, sa han. De kjenner meg ikke lenger. De vil ikke ha noe med meg å gjøre. Med den jeg virkelig er, sa han. De lager sine egne forestillinger om hvordan jeg er. Derfor skal min vrede komme over dem, sa han, den dagen de ikke venter det. Det er det som skjer i denne tida, denne forførelsestida. Menneskene lager seg en Jesus
som de ønsker å ha han selv. Det var derfor han talte til meg om dette. Men for de som holder seg til meg, sa han, for de som kjenner meg som jeg er, de vil jeg ta meg av. De vil jeg bevare for hele evigheten, sa han. Så hold deg nær til Jesus. Trekk inn til han. Bli kjent med han. Be om tilgivelse. Ikke ha noe uoppgjort i livet ditt. Bli som et lite barn som stoler på sin far. Stol på Gud. Hold deg til han. Så blir du bevart. Så blir du med når han kommer. For han kommer snart. Så du må tenke gjennom livet ditt. Du må huske å velge rett. Og takk for at du ser på. Jeg legger ut alle programmene på min kanal på YouTube. Og du kan finne min kanal hvis du søker på Jon Harald Tollnes. Og trykk gjerne på abonner-knappen, så vil du få beskjed om nye programmer. Det koster ingenting å abonnere på en YouTube-kanal. Og dersom du ser dette programmet på YouTube eller på Facebook, ja, det setter jeg stor pris på om du er med og deler dette til andre mennesker. Og om du vil abonnere på kanalen. Dersom du er med og deler programmene, så flere kan se og høre, ja, da er du med på å spre evangeliet ut til mennesker som trenger dette i denne tida. For når vi deler Guds ord med andre mennesker, så vil vi alltid bli velsignet tilbake. Fordi det er dette Gud ønsker at vi skal gjøre. Og dele evangeliet med så mange som mulig før han kommer. Så Gud velsigne deg videre i livet og alt det du står i. Men husk, valgene vi tar, de er helt avgjørende for det som ligger foran oss.